Jeg er trøtt. Jeg vil ikke. Hvorfor er man så kald når man er trøtt hele tiden, egentlig? Klokken er 10, og det er søndag. Vi var ikke ute i går i veldig fin form i dag, og vi har tenkt til å gjøre noe ut av dagen. Kanskje muligens ta oss og kjøre til Sverige. Det blir gøy. Så jeg tenkte derfor selvfølgelig å ta med dere på det. Så velkommen til denne nye vloggen. Jeg skal begynne å sminke meg litt. Skal selvfølgelig lage Get Ready With Me på TikTok. Dere må huske å følge med der, for der lager jeg masse Get Ready With Me's. Men før vi begynner denne vloggen her, så må jo dere selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan de gjøre under her. Helt gratis å abonnere, og så må de selvfølgelig ikke glemme å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen. Da får du varsler hver gang jeg legger ut en ny video, og det vil du jo selvfølgelig ikke gå glipp av. Ikke så nøye på capsen din. Vi er i hvert fall klare til å dra til Sverige. This is my outfit for today. Jeg må nyse. Hva heter det dit vi skal? Sverige. Det var faktisk ganske mange folk her. Kjør der! Kjør der! Stopp! Det er jo han som ikke ser, da. Ja, men det er fortsatt din skyld. Ikke der, du kan jo kjøre. Okay. Ja, parker hvor du vil, du. Nå er du veldig nærme her. Ja da. Det var bra. Jeg bare trodde, du skulle rygge inn og stå der. Ja, men du sier nei, nei, nei. Jo, men jeg trodde. Kjørte inn veldig bra, faktisk. Nei, du var veldig nærme. Ja, men jeg er alltid nærme, og det er alltid skjevt når du parkerer som en faen meg like skjev som trynet ditt, liksom. Skal jeg rygge, eller skal jeg ikke rygge? Jeg skal bare se hvor linjene var. Sånn, veldig bra. Men nå må du rette opp. Og så rett bakover nå. Flott! Hun ble på ekte sur på meg, liksom. Ok, da går vi inn. Fra Sverige! Og vi tenkte egentlig å begynne med middagen allerede nå, men vi har kjøpt altså så mye greier. Jeg skal gi dere haul etterpå. Men først så tenkte jeg at vi kan lage litt middag, fordi vi er jo begynt å bli litt sultne. Bli med på det! Som dere vet så hater jeg å lage mat. Eller jeg klarer ikke å lage mat. Synes det er kjedelig, og jeg vet liksom ikke hva jeg skal gjøre. I den anledning så har jeg nå fått et nytt samarbeid med HelloFresh! Altså, jeg elsker HelloFresh, fordi at det er så enkelt, smart, billig, men rabattkoden min, den står på skjermen her.
Tabells middag gir hele 30% rabatt på de to første boksene, 20% på den tredje boksen du bestiller. Så da får du opp til 1149 kroner avslag. Og jeg linker da selvfølgelig nettsiden i infoboksen og rabattkoden min, så du enkelt kan trykke deg inn på nettsiden. Og nå har de også oppdatert sånn at tidligere kunder kan også bruke rabattkoden min hvis de på en måte avsluttet abonnementet for minst 3 måneder siden. Og er jo ikke du den hjemme som på en måte kjøper inn maten og sånn, så kan du jo anbefale dette til for eksempel foreldrene dine eller de som kjøper inn maten, at dette her er helt genialt. HelloFresh, de kommer også på døra di og leverer maten for melding før, sånn at du er hjemme når det kommer. Og HelloFresh gjør det jo så mye enklere å lage mat, og det blir liksom, det er mindre matsvinn, fordi de sender jo deg alt det du trenger til hver rett. I en eske som du bestiller, så får du da 4 matretter. Du kan selvfølgelig velge selv hva du skal få, og hvor mange dere er som skal spise, og så videre og så videre. Og de har jo også all slags mat. Du kan velge helt selv hva slags middager du ønsker å få hjem. Du kan få vegetar, du kan få mer kjøtt. Dette følger jo selvfølgelig med i esken. Bakpå så står det da alt du skal gjøre, og alt du trenger. Som de har sendt fra før av, på en måte, som ligger i kjøleskapet allerede. Jeg tror vi går for den her. Marinert biff og rødvinssaus. Står det øverst her hvilken bokstav den er, som hører til, altså riktig bokstav. Og alt det du trenger til denne oppskriften finnes da i denne posen. Så det er altså så sjukt genialt. Jeg har jo hatt samarbeid med HelloFresh før, og etter samarbeidet så fortsatte jeg å bestille HelloFresh selv, fordi jeg synes det var så smart. Så da skal man sette ovnen på 240 grader. Ta biff ut av kjøleskapet. Den ligger her. Plukk og finhakk rosmarinblader. Det blir liksom litt sånn gøy å lage mat når man liksom har en oppskrift og vet akkurat hva man skal gjøre. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily, but I'm worth it, cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars, oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me. Just watch me. I got you wrapped around my finger, but don't you try to call me tomorrow. And having a little fun, you'll wait to see if it's worth your while. Oh. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me. Wow! Er du fornøyd med meg? Ja. Jeg er så flink. Jeg gleder meg til å smake. Jeg også. Sær? Ok, men den smakte jævlig godt da. Så rabattkoden min Isabels middag gir hele 30% rabatt på de to første boksene, 20% på den tredje boksen du bestiller. Så da får du opp til 1149 kroner avslag. Og jeg linker da selvfølgelig nettsiden i infoboksen og rabattkoden min, så du enkelt kan trykke deg inn på nettsiden. Og nå har de også oppdatert sånn at tidligere kunder kan også bruke rabattkoden min hvis de på en måte avslutter abonnementet for minst 3 måneder siden. Middagen er i magen, og jeg skal gi dere en haul. Det her funker ikke lenger, Victoria. Jeg slår opp. Jeg tuller, baby! Jeg skal aldri slå opp med deg. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg mest. Ok. Nei!
Wow, vi skal, skjønner dere, vi skal se på boksekamp etterpå. Jake Paul mot Tommy Fury, kjæresten til Molly May. Vi kjøpte masse Capri Sunne, som dere ser. Helt bredt med Pepsi Max, for det ville mamma ha. Så jeg kjøpte det rett og slett til mamma. Jeg er verdens beste datter! Til oss også, men vi er litt mer glad i sånn Fanta og sånn, vi da. Godteri! Snus. Vi kjøpte masse ringer. Jeg kjøpte den her. Den var veldig fin, det er sånn fake Cartier. Og så kjøpte jeg den her. Det var veldig fine ringer. To sånne her. Iste. Du skjønner, vi drikker ikke vann i huset. Eller jeg. Du? Jeg drikker ikke vann. Så jeg må ha noe annet. En sånn svær greie med pizza, maiskaker, eller riskaker, eller hva det heter på norsk. Iskaffe, den her er faktisk veldig god iskaffe. Ost, kyllingvinger, toalettpapir og tørkeruller. Bacon vet jeg er smart å kjøpe i Sverige. Så vi kjøpte litt bacon, såpegreier. Den er sånn her til oppvaskmaskinen, for den har begynt å lukte litt vondt. C-vitamin-greier, deodorant og intimsåpe. Vi kjøpte masse kattemat til Lucifer. Det var egentlig det, tror jeg. Så nå må vi rydde og vaske litt her. Vi tenkte egentlig å liksom tømme hele kjøleskapet for å få plass til liksom drikke og sånn. For det er jo masse greier her som sikkert kan kastes og ryddes i, for det er veldig rotete inni der. Søndagsrydden og søndagsvasken. Jeg skal ta ut den, men... Vasker du med en sitron? Dagen i går er ferdig. Altså, den dagen i går avslutta helt forferdelig. Det er den verste dagen jeg har hatt på lenge. Eller den verste timen. Jeg skal fortelle dere hva som skjedde. For det første så satt jo Victoria og vaska ovnen, som dere så. Og så fikk hun ikke på døra igjen, så den er ødelagt. På en eller annen måte. Og det klikket for begge to. Vi bare, fy faen. Og så skulle jeg sette på oppvaskmaskinen. Og nå er den også ødelagt. Vi har tatt ut liksom, skuffene i oppvaskmaskinen med skitten oppvask. Og jeg klarte ikke å gjøre noe mer med det i går, fordi at jeg holdt på å liksom, klikke. Den begynte å lekke, og den går liksom ikke... Ja, den er ødelagt. Så jeg sendte en melding til mamma og bare sånn, jeg må pusse opp kjøkkenet ASAP. Det er stygt. Komfyren er ødelagt. Oppvaskmaskinen er ødelagt. Kjøleskapet er stygt. At jeg skulle begynne å liksom måle opp kjøkkenet. Liksom hvor langt det er og hvor høyt og du, sånn at vi kan liksom begynne å se på nytt kjøkken, sånn at jeg får pussa opp. Og da jeg skulle ta opp det målebåndet, så knakk faen meg målebåndet også. Ja, det var noe, det var en dritt kveld i går. Pappa kommer nå, veldig snart, for å se på kjøkkenet som vi har ødelagt. Her er all søpla som jeg tenkte å gå ned med før pappa kommer. Men det her er alt vi liksom kastet da vi rydda i skuffer og skap i går. Forhåpentligvis så får pappa ordnet opp i kjøkkenet. Det skjer ikke at jeg må
vaske opp alt vi bruker for hånd i flere uker fremover. Det kommer ikke til å skje. Så, liten life update. Men en positiv ting da, det er at jeg og Victoria har bestemt oss for at vi skal bestille den etterlengta reisen vår. Vi ga jo hverandre julegave at vi skal bare reise et sted. Bestemte oss for å sjekke ut og bestille reise allerede i dag. Så jeg tror vi skal reise nå i mars. Og da skal jeg selvfølgelig ta med dere på turen. Oppvaskmaskinen min, den er offisielt dab. Og jeg er nødt til å vaske opp det her for hånd. Så jeg tenkte å gjøre det nå kjapt. Og så skal jeg sjekke på Finn om jeg bare finner en eller annen brukte oppvaskmaskin som jeg kan bruke helt frem til jeg liksom skal pusse opp kjøkkenet. For da får jeg litt sånn der motivasjon til at ok, nå skjer det. Nå skal jeg ta kjøkkenet her. Jeg skal vibe litt mens jeg vasker opp. Fint og ryddig. Det ser ikke ut som det er noen ting galt med kjøkkenet, men det er det. Jeg tenkte i hvert fall at jeg avslutter videoen her. Jeg håper dere syntes det var gøy å se på. Hvis du gjorde det, så må du gjerne gi meg en tommel opp. Da blir jeg superglad. Og så må dere jo selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan dere under her. Helt gratis å abonnere. Og så må dere ikke glemme å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen. Da får du varsler hver gang jeg legger en ny video, og så blir du en del av gjengen. Og så håper jeg dere får en fin dag videre. Ha det! Love you!